Får vendt opp, gitt den videre til Jarmund Kvernstuen. Finner Nyhagen, skal du prøve skuddet? Han treffer brukbart, Andreas Nyhagen. Tør å sende opp folk her nå, Stjørdal Spring, fire mann i boksen. Innlegget gjennom hele feltet! Og der må Stefan trykke på noe ullkissa. Inn fra Sundberg, det er bra slått! Så er det Ignic som header over. I duell med Lillebo som får gitt den videre. Her da, stor mulighet, kjemperedning av Stjørdal her, Stjørdal Spring. Det er vel Fosseli som er ute og slår hjørnesparket. Med sin høyre fot blir en variant til Knudsen. Tilbake til Fosli. Hardt inn. Ny mulighet. Der sitter han for Stjørdal Blink. Det er en cornervariant. Og den lykkes. Kan Lillebo komme? Utfordrer Sundberg. Lillebo her da. Hektes opp og går i bakken. Får ingenting. Her er Flores. Får ikke tak i den. Slår i alle dager. Der er det mye rart som skjer på kort. Hermanstad en mot en mot Sundberg. Vil over på høyre foten og prøver seg i lange. Blir Tørseth Jonsen som prøver i korthjørnet. Bokses unna av Stefan Hagerup. Borus er fast, da kan det bli farlig. Støland fører fremover, utfordrer Svenningsen. Går på skudd, rett på Hagerup. Bra slått det, ut fra Hagerup. Godt keeperspill. Fossli plukker opp andre ballen. Ned til linja, får slått inn der da! Der sitter nummer to! Og Stjørdals Blink, innlegget, det er bra! Og headingen går utrolig nok utenfor, det er jo en kjempe... Tørseth, som kan ta med seg den fremover til Hermanstad, som triller inn tre...